Per Olaf Lundteigen, stortingsrepresentant fra Buskerud, medlem i arbeids- og sosialkomiteen. Det er selvsagt at Stortinget må styre arbeidsmarkedet. Ingenting er viktigere enn et skikkelig arbeidsmarked. Det er kjernen i den norske modellen. Denne modellen blir nå gradvis ødelagt fordi at vi har fri arbeidsinnvandring fra hele EU-området. Det fører til at Stortinget blir satt på sidelinja, og det utvikler seg stadig mer omfattende sosial dumping og også stort innslag av arbeidslivskriminalitet. Det er ikke mange år siden at en rekke yrker, malere, murere, bussjåfører og andre, var vel ansett yrker. I dag er de lite attraktive fordi at den har en urettferdig konkurranse fra en lavtlønnsdumping fra utlandet. Det er dessverre sånn at Arbeiderpartiet og Høyre står i spissen for denne frie arbeidsinnvandringen. Her er Senterpartiet et klart alternativ. Vi slår ring om den norske modellen, noe som krever at vi altså går fra fri til regulert arbeidsinnvandring fra EØS-området utenfor Norden. Et velorganisert arbeidsliv, det er forutsetningen for et trygt familieliv. Derfor arbeider Senterpartiet for faste ansettelser og hele stillinger. Når det gjelder midlertidige ansettelser, så skal det bare forekomme når det gjelder arbeidstopper og vikariater. Det er forankret i arbeidsmiljøloven, og det har Senterpartiet stått for helt fra 70-tallet. Videre så er Senterpartiet opptatt av de offentlige pensjonistene, hvor vi mener at det skal lønne seg å stå jobben videre framover etter 67 år, uten at du mister tjenestepensjon. I dag så blir tjenestepensjonen kjørt i null dersom du står i jobb til 72 år, og det har Senterpartiet hittil vært alene i Stortinget med forslag om å endre, og den kampen skal vi fortsette. Vi er nødt til å få et system hvor altså det skal lønne seg å stå i jobb. En skal ikke bli fratatt tjenestepensjon gjennom den såkalte pensjonssamordningsfella dersom en står i jobb til 72-73 år.